Hjertelig velkommen til årsmøtet 2011. Årsmøtet ble annonsert i Moss Avis mandag 31. januar 2011, og innkallingen ble lagt ut på nettet samme dag. Reminder i Moss Avis torsdag 24. februar. Årsberetningen var tilgjengelig for medlemmene fra mandag 21. februar, samt at den ble lagt ut på nettet samme dag. Bemerkninger til innkallingen? Det ikke. I løpet av tiden fra forrige årsmøte har følgende medlemmer gått bort. Per A. Bakke, Finn Torstensson, Kjell Skådal, Peter Lund og Lund Kristiansen. 16. oktober i fjor døde Per A. Bakke etter lengre tids sykdom. Han ble 73 år gammel. Per var med i styret sammenhengende i 16 år, fra 1986 til 2002. De siste seks årene var han en driftig leder, som nedla en masse arbeid i klubbens beste. Per hadde i perioden 1990 til 1996 ansvaret for utbyggingen av nye Melestadion, og uten hans enorme innsats her hadde ikke anlegget blitt reist. For alt hans klubbgavnlige arbeid ble Per utnevnt til æresmedlem på Moss fotballklubbs 100-årsjubileum i 2006. Vi lyser fred over våre medlemmer med ett minutt stillhet. Takk. Eller utmerkelser så er det følgende spillere som har passert en milepæl i løpet av sesongen 2010. Det er Tommy Edvardsen 200 kamper, Henrik Valheim 100 kamper, Marius Gjestrømbakken tilsvarende og Martin Tømt Jensen. Til det jeg har registrert så er det bare Martin som er til stede. Så hjertelig velkommen fram til bordet, skal du få en liten oppmerksomhet. Gratulerer. De tre andre spillerne får få disse krusene ved en annen anledning. Så er det valg av desisorer. Da foreslår jeg Petter Stølen og Tor Erik Torkelsen. Ingen andre, da er de valgt. Så er det valg av dirigent og valg av sekretær. Da foreslår jeg som dirigent Klaus Hansen. Sikkert noen andre, så er han valgt. Så er det valg av sekretær. Da foreslår vi Rune Viken. Ingen andre forslag, han er valgt. Da kan vi gå til punkt 3, som er årsberetningen, og da skal alle ha fått utdelt årsberetningen for klubben. Vi kan da gå direkte på punkt 2, som er styrets årsberetning. I punkt 2.1 så er styrets sammensetning i 2010 nevnt. Er det noen kommentarer til det punktet?
Da går vi på styresberetning punkt 2.2. Der vil jeg anta at det vil komme noen spørsmål, så da tar vi det steg for steg. Og så det egentlig bare å rekke hånda i været dersom man har da, kommentarer eller spørsmål til det som står. Første del, budsjettet for 2010. Punkt 2, økonomi og oppføring av denne i 2010. Så da skal jeg ha noen kommentar fra styresiden. Ingen kommentarer. Da går vi til punkt 3, som kostnader i 2010. Punkt 4, som inntekter i 2010. Jeg vet at det har vært noen spørsmål rundt hva som var de ulike komponentene i inntektsbildet. Altså hvis man ser i regnskapet, så fremgår det da bare en samlet sum over kommersielle inntekter, men det kan vi eventuelt komme tilbake til når vi da går gjennom årsregnskapet. Ingen ytterligere kommentarer til inntekter i 2010. Så det et punkt om Moss FK AS. Neste punkt opprydding i balansen. Der vil jeg få lov å nevne at vi da har hatt arbeid i den økonomigruppen som har fungert de siste året, hvor det da var ganske åpenbart at nedrykket fra adikollegaen til landdivisjon også fikk fikk konsekvenser for de verdiene som ligger i balansen. Først og fremst gjennom at da de kommersielle